Ja, da tenker jeg vi starter dere. Hei og hjertelig velkommen til rapporteringslunsj med Grønn Byggallianse. Lunsj med Grønn Byggallianse er en serie med webinarer som vi har satt opp for å prøve å nå bredt ut med noe av det vi gjør. Og denne gangen så handler det om rapporteringslunsj. Så vi skal gå gjennom noe vi lanserte i dag, en veileder for hvordan man skal miljørapportere inn i det som heter bærekraftsrapportering. Mitt navn, for de som ikke kjenner meg, er Anders Nore Valdén. Jeg leder da kommunikasjon og marked i Grønn Byggallianse. Så mens det strømmer inn, så starter jeg så kort med å vise dere hva vi har tenkt å gå gjennom i dag. Jeg skal ha en kort intro nå, pitt litt om oss i Grønn Byggallianse, for de som ikke kjenner oss. Så har vi fått besøk av Maria Gjølberg i Partner Governance Group, som skal snakke litt om viktigheten av bærekraftsrapportering for oss. Jeg skal bruke en 10 minutter kvarter på veilederens innhold i grovt, og på slutten så har vi fått med oss leder i bærekraft, Christian Strømmen, som skal se litt avslutningsvis om hvordan de jobber. Før vi går inn i selve manualen og veilederen, og det får høre litt fra Maria, så tenkte jeg skulle si litt om veien til økt bærekraft. Grønn Byggallianse har jo blitt en middels stor organisasjon fra å være to mennesker på et skrivebord, kjøkkenbord og et titalls medlemmer. Er vi nå blitt ganske mye større, og vi har en ganske hårete visjon. Men vi jobber da for at bygg- og eiendomssektoren og anleggssektoren skal ha bærekraft som en selvfølge. Og det begrepet er litt greit å tenke litt rundt, fordi det handler om bærekraft. Det er jo tre dimensjoner. Vi har da hovedfokus på det bygde miljøet, altså den miljømessige biten primært. Det er ikke dermed sagt at vi ikke bryr oss om det andre, men det er der vi har hovedfokus. Og så er det selvfølge. Det er noe som kommer av seg selv, noe som ikke trenger å forklares. Og det er foreløpig så er ikke bærekraft helt der, men bygg- og eiendomssektoren og anleggssektoren og næringen er veldig, veldig på god vei, og det er selvfølgelig vi glad for. Måten vi jobber på for å komme dit, er at vi er et senter for bærekraft. Bildet til venstre ser du hvor vi faktisk har flyttet inn akkurat nå. Vi bor i det som på næringsspråket kalles KA13, det heter nå Spaces Tullin. Og er det bygget Entra satt seg som fore for å være mest ombruksbygget de klarte å få til. Og enn så lenge så står det vel seg. Så her bor vi, og her virker vi, og vi skal da være det senteret ut fra dette bygget til hele næringen. Og det vi gjør, det vi også jobber veldig mye med, er å være en uavhengig ekspert, så vi prøver å være så nøytrale og objektive som mulig, og slik at vi kan hjelpe til i de forare og i de deler av næringen som vi er, med objektive råd. Og det gjør vi både til næringsliv og politiske miljø. Vi jobber veldig mye med påvirkende rammebetingelser, både direkte ved høringsuttalelser, men også innspill til politikere. Og så jobber vi mye med næringslivet, og da med utgangspunkt i våre medlemmer, for de er da en medlemsorganisasjon for hele verdikjeden for bygg og eiendom. Og fra å være en liten kjøkkenbordsaktivitet for snart over 20 år siden, så har vi nå blitt, vi bikker 20 ansatte, og vi nærmer oss 370 medlemmer. Så det er i kort om oss, så dere har litt grann bakgrunn på hvem vi er. Så tenkte jeg å sette over til Maria Gjølberg. Vi har vært så heldige å få med da henne, og hun er partnerleder i Governance Group. Og hun skal snakke nå litt grann om viktigheten av å integrere bærekraftsrapportering i selskapsstrategien. Og da, Maria, har du mulighet til å koble deg på og vise dine bilder. Ja, tusen takk, Anders. Skal vi se. Nå skal jeg bare få videoen i gang her også, så jeg ikke bare blir en sånn anonym stemme i det digitale rommet. Så jeg vil først få si tusen takk for at vi ble inkludert med inn av dere og fikk være med å bidra til å utvikle disse retningslinjene som du skal gå mer i detalj i etterpå. Så formålet nå var å gi litt sånn kontekst til hvorfor det er behov for å ha denne type litt mer konkrete retningslinjer. For dette er et ganske stort felt, så en liten sånn pep-talk før vi går inn i litt mer abstrakte og kompliserte detaljer. Det overlater jeg til Anders etterpå. Da skal jeg... Du finner frem, Maria, skal jeg bare gi en beskjed til deltakerne. Dette er jo et webinar, så det er ikke mulighet til å
snakke fra dere, men hvis dere har noe dere tenker er spennende å stille spørsmål, så bruk chatten vår helst. Still spørsmålet, og så skal jeg se om det er tid underveis til å ta opp ett eller to av dem. Og hvis ikke, så kan jeg prøve å videreformidle dem. Så da vet dere også det. Hvis du nå får opp din presentasjonsmodus, så hvis du trykker på høyre knapp, den knappen du var på nede i hjørnet der, så setter vi i gang. Ja, skal vi se om det ser riktig ut hos meg. Er det ikke riktig hos deg? Nei. Jeg gjorde akkurat det samme som rett før vi startet. Har du noen gode råd til hvordan vi skal angripe dette problemet? Skal vi prøve å gjøre det akkurat det samme en gang til? Ja, gjør vi det samme en gang til, så prøver vi. Du kan jo prøve å sette den i presentasjonsmodus først, og så til, men det er alltid litt sånn, dessverre. Skal vi se. Nå tror jeg at vi har Helle med oss. Kan det stemme? Det er, vet du, kjempefint. Da er scenen din, vær så god. Ja, men så bra. Det ser helt riktig ut hos meg, men det er godt å høre at det ser bedre ut på deres side. Da kjører vi på. Jo, nå blir jo dere da snart introdusert til en veileder for hvordan man skal rapportere på miljøsiden innenfor bærekraft, som da er mer spesifikt til deres bransje. For det ser vi jo at er en liksom, utfordring at det blir... For de store aktørene så er det håndterbart med disse store internasjonale standardene og rammeverkene, men for på en måte, de mer mellomstore og mindre aktørene så kan det oppfattes som alt for komplisert og også for lite spesifikt i forhold til den virksomheten man har. Så litt av tanken er å si litt om hvordan måte bærekraft ikke bare handler om rapportering, men også om hvordan det forventes at det trekkes inn i selskapsstrategien. Det er derfor det etterspørres mer informasjon om bærekraft også. Så for å trekke opp sånn litt det store bildet av det vi ser her, så er det jo at det er ikke nok å bare hoste opp en rapport om hva som skjedde i fjor en gang i året. Man må også kunne vise at man har en selskapsstrategi som tar innover seg viktige ESG eller bærekraftsrisikoer og muligheter. Og mye av denne måte, presset kommer jo ikke nødvendigvis fra kunder og forbrukere, men mye fra investor- og finanssiden. De ønsker mer sammenlignbare, mer konsise og mer kvantifiserbare bærekrafts- eller ESG-data. For når man skal begynne å se, som man jo gjør, at dette her er tall som har også finansielle konsekvenser, så trenger man også mer kvalitetsdata på dette. Det henger også sammen med det tredje punktet her, at ESG eller bærekraft dreies mer og mer bort fra kommunikasjonsavdelingen, ikke at den ikke fortsatt er viktig, men det er finansavdelingen og CFO som i mye større grad eier budskapet og innholdet, og som også trenger å kunne kommunisere dette ut til finansmarkedene. Og for selskapene selv så ser vi at det er jo spesielt altså innenfor ESG eller bærekraft, det dekker jo både det miljømessige, det sosiale og det som kommer på styring av selskapet, men fellesnevneren er at det er miljøfotavtrykket som er det som er størst problematisering rundt, og det som spesielt etterspørres er jo liksom hvilke strategi selskapet har for å redusere egne utslipp og utslipp i verdikjeden. Og det er disse som blir ettergått mer i søvnene også, og som dere vil se av veilederen, så er det et større fokus på den type parametre. For å forstå litt sånn de underliggende drivkreftene som ligger bak dette, så er det, som viser, det er i hvert fall tre hoveddrivere. En veldig sterk driver nå, og som har vært på en måte, ganske treg historisk sett, det er på reguleringssiden, men de fleste myndigheter ser jo nå at vi er absolutt ikke på vei til å nå 1,5-gradersmålet eller Parisavtalens mål om maksimal global temperaturøkning på 1,5 grad. Så det er ganske stor og bred regulatorisk opptrapping på tvers av regioner og land nå. Det er uten tvil EU som leder an med høyest takt her. Der er jo da særlig denne taksonomien eller dette klassifiseringssystemet for hva som får lov til å kalles for grønt innenfor grønn finans, er det som måtte bli hjørnestenen og det alt omdreies rundt her, både på obligasjoner og
Inntekter og utgifter, og det ser vi på tvers av, av markeder og bransjer. Og treffer jo definitivt også bygg, eiendom og anleggsbransjen. Og stiller kanskje like mange spørsmål som svar akkurat nå. På tiltakssiden så ser vi at det er på en måte, iver etter å bruke både gulrot og pisk. I avdeling for pisk så er det jo ulike tiltak for å øke karbonprisen, enkelt sagt. Altså kostnader ved det å slippe ut. Og en økende og mer effektiv bruk av subsidier og støtteordninger rundt utvikling av grønn teknologi. I forhold til rapportering så er det også en ganske klar trend fra at dette har vært lite regulert og i stor grad frivillig til at det blir mye mer lovpålagt rapportering av ESG-data, både i norsk lovverk og i europeisk lovverk. Så reguleringssiden er definitivt med å pushe fram dette feltet, men en av de viktige drivkreftene er også finansmarkedene. Vi ser at det er en ekstrem vekst i ESG eller bærekraftsfond og ulike typer gjeldsinstrumenter, om det er grønne obligasjoner eller bærekraftslinkede lån og så videre. Det er rekordmange grønne børsnoteringer på Oslo Børs, spesielt på Euronext Growth. Og vi ser også at det er flere suksesshistorier der grønne strategier har gitt en veldig rask verdiøkning. Ikke nødvendigvis stabil verdiøkning, hvis man ser på Aker, altså konsernet, den økende samlede markedsverdien der steg med 74% gjennom disse ulike grønne spin-offs og M&A og refinansieringsaktivitetene som de hadde i fjor. Hva tallene sier akkurat nå skal jeg ikke gå god for, men det er i hvert fall et case som har vakt interesse utenfor Norges landegrenser. Det siste momentet er i forhold til markedet, altså kundene deres. Stadig flere av de store aktørene som setter mål spesifikt på klimasiden om netto nullutslipp. Og dette er da krav som rulles nedover i leverandørkjeden som alle må forholde seg til. Vi ser også at dette med altså, de finansielle konsekvensene av klimarelatert risiko og muligheter, både fysiske klimaendringer, men også de mer sånn, markedsmessige og regulatoriske mulighetene, de blir i mye større grad målt og rapportert og også inkludert inn i verdivurderinger av selskaper. Så ser vi også at lavutslippsprodukter, lavutslippsløsninger, tjenester, stadig mer konkurranse og posisjonering innenfor den type markedet, hvor det tidligere kanskje var en sånn kuriosa løsning man kunne tilby, så er det nå en mye mer sentral del av det å sikre seg markedsposisjoner. Så bare litt mer detaljer i forhold til EU. Taksonomien nevnte, den får dere nok litt mer kjennskap med når dere begynner å pirke i indikatorene og Anders går inn i detaljene der. Men dette er jo da på en måte det klassifiseringssystemet som vil være med å definere hva som får lov å kalles grønt, litt enkelt sagt, innenfor det europeiske finansmarkedet. Dette er en del av EUs grønne giv, eller Green Deal som det heter, og Fit for 55, som også er et navn som har vært mye i mediene i det siste. Og her er det altså en ganske omfattende pakke av ulike regulatoriske tiltak, og der vi tidligere kanskje har vært mer vant til at det har vært EU-direktiver, som er på en måte en litt løsere form for regulering, så er det nå rene reguleringer som i stor grad defineres som EØS-relevante, og dermed tas direkte inn i norsk lovverk uten nasjonale tilpasninger. Så det er mye man må forholde seg til som kommer fra Brussel i en ganske stor fart inn i norsk lov og rett også. Jeg tenkte bare for å trekke opp noen tall her. Dette er 2020-tall, 2021-tallene har ikke kommet ennå. Men hvis man ser sammenlignet med året før, så har altså norske selskaper hentet inn 2,6 milliarder euro i grønne obligasjonslån i 2020. Det er en ganske dramatisk økning. Det er tre ganger så mye som året før. Tilsvarende spesifikke bærekraftsfond, 505 nye som ble lansert bare i 2020 i det europeiske markedet, og det er dobbelt så mange som året før. Og tilsvarende dette med altså salg av ESG-data, ikke sant, noen sitter og bruker disse tallene som dere nå skal rapportere ut, så noen henter dem inn og selger dem videre. Og dette har også blitt en ganske så stort marked på en måte datasalg og i fra rådgivningssiden også. Forventet så krydde seg 1 milliard amerikanske dollar i året som gikk.
Så det er helt klart at dette er et tall som nå ikke bare er hyggelige, men også nødvendige, og som betraktes som finansielt relevante for de som skal investere eller låne penger, eller bruke dere som leverandører. Så det, for å pakke det litt sammen over mot rapporteringssiden, så tenker vi at det er viktig at man ser at bærekraft handler om mer enn bare en sånn avrapportering en gang I året. Det handler om å forstå hva som de vesentlige bærekraftstemaene for selskapet, både internt og sett med eksterne øyne. Det viktig, for det det som skal til for å komme riktig ut fra hoppkanten. Og så det jo, ikke sant, neste punkt jo å ha en strategi som faktisk adresserer det som vesentlig på selskapet, at man har tydelige mål og kopier på dette, og det tas inn I hvordan selskapet faktisk styres. Da må man inn og se på styrende dokumenter, prosesser, opplæring, og så videre. Og rapporteringen kommer jo på en måte som prikken over i-en på slutten av dette kontinuerlig pågående arbeidet, hvor man jo skal kommunisere, ikke sant, hva det vi har av relevante resultater, hvilke målsetninger har vi satt oss fremover også. Så ikke bare se bakover, men også sette seg mål fremover på de mest strategisk viktige områdene. Så jeg håper det var en grei ramme og innledning for din videre ferd inn I veilederen, Anders. Veldig bra. Tusen hjertelig, Maria. Du henger med oss til tilfreds vi kommer når vi har tid til noen oppfølging. Da skal jeg gå videre på min ferd. Som Maria sa, tenkte vi skulle dukke litt ned I veilederen. Det ikke tid I dag til å gå veldig I detaljer, så det jeg skal gjøre I dag bare å skissere for dere hva veilederens innhold Men med det sagt så det jo mer enn nok å ta tak I. Veilederen ligger ute på nettet, som du kan gå inn og laste ned og vise bilder på det på slutten. Først av alt så må vi rette en stor takk til Governance Group igjen. Det Line Asker og Julie Aamodt som har bistått primært I arbeidet som innleder ressurser med både kunnskap om taksonomi og ikke minst bærekraftsrapportering. Og så har vi en prosess som sier ofte alltid at vi tar veilederen ut på høring blant medlemmene, og alle dere som har bidratt, det må vi takke dere for. For dette, de produktene vi kommer ut med, en summen av bidrag, både fra fageksperter, men også medlemmenes spisskompetanse. Og I den forbindelse så tar vi fram Trond Simonsen, den gang Entra, Unn Hofstad I Storebrand Eiendom, August Nysted I Union-gruppen, Kristian Strømmen I KLP som kom på etterpå, KLP Eiendom, og Stein Randby I Palling & Co. De har delt frivillig både med erfaringen sin og kunnskapen sin, og det setter vi veldig stor pris på. Det veldig viktig for oss. Fra oss I Grønn Byggalanse har vi jobbet med Linn Palm og Katarina Bramsle vært innom, og meg selv da, Anders Storvald igjen. Og her ser dere forsiden og innholdet, så det jeg skal gjøre nå å dra dere raskt igjennom innholdet og kommentere litt I lys av det Maria sa. Maria, jeg stjerte et bilde som jeg fikk lov til, og det bare fordi hva vi egentlig prøver å gjøre med denne veilederen. Og det It's a jungle out there. Og det var veldig tydelig når Governance Group kom I gang også, og det jo det vi forsøker å gjøre. Så denne veilederen her rydder og gir tips. Den tar utgangspunkt I bygg- og eiendomssektoren. Den gir et overblikk. Den et startsted for å komme I gang for både store og små, hvis man ikke har kommet I gang. Og den kanskje også en fin oppslagsverk nå I starten for de som har å se de som har kommet I gang holdt på, og se om det noen andre tips å hente. Så den rettet mot da, eiendomsutviklere og forvaltere. Og et eksempel på hva vi gjør, blant annet som I alle andre deler av bransjen, så det mye stammespråk, og her det en av de første tingene vi gjør forkortelser. Så da får man I hvert fall skjønt hva alle disse små, rare bokstavene betyr, og kan forstå det. Så I kapittel 1 så jobber vi med å få på plass, som Maria poengterte, dette med at eier og invest kunder, det en del forventninger at selskapet skal fortelle omverden hvordan de behandler disse ESG-parametrene. Og for større selskaper så det jo formelle krav, men for mindre så det ikke nødvendigvis det da, men denne ment som for alle. Og
Det er jo det man lager det fordi man noen er nødt, men også fordi det gir da en viktig ekstern interessenter. Og det illustrerer vi med et sånt bilde i veilederen som underbygger det Maria sa. Og som eksempel her så er det jo intern bærekraftsrapportering bidrar jo til å strukturere selskapets arbeid med bærekraft. Og så gjør det dere som virksomhet mye mer bevisst på styrker og svakheter som også da kan dras ut i deres forretningslogikk og forsterke liksom hvordan dere jobber systematisk med å bli stadig bedre på dette området også. Og eksternt så er det helt åpenbart omdømme, som også Maria var inne på, og tiltrekke kapital, men også engasjere interessenter. Vi ser jo veldig oppsving i yngre som er tydelige på hvor de vil jobbe med de som har den type engasjement. Da. Så dette dekker vi i kapittel 1, og vi tar også inn eksempel på type ESG-rapportering, altså hvilket sentrale tema for bygg og eiendom da, innenfor hvert av disse områdene. Og temaene som vi inkluderer her, det er basert på de vesentlige temaene vi har identifisert for eiendomssektoren, av de markedsstandarder som vi har tittet inn i, som for eksempel GRI, SASP, GRESP og med videre, alle disse forkortelsene. Så nå har sikkert noen av dere ikke skjønt hva de forkortelsene er, men da står det altså i veilederen på første side. Men det er et annet punkt med denne veilederen, den som også ble nevnt, og vi har lagt vekt på de miljømessige. Så det er det vi går videre med nå i detaljene i veilederen, er de miljømessige faktorene. Så har vi da i samme kapittel prøvd å skissere opp de lovkrav som finnes i dag til selskapets rapportering og samfunnsansvar og bærekraft. Og de kommer i hovedsak fra norsk regnskapslov. Men i tillegg så er det rapporteringskrav i likestillings- og diskrimineringsloven, og så kommer det en åpenhetslov knyttet til de sosiale og styringsmessige faktorene. Samtidig som Maria sa, så er det omfattende arbeid med EU-lovgivningen og krav til bærekraftsområdet, og de nye lovkravene der kommer jo da å gjelde Norge via EØS-avtalen. Finansdepartementet forventer at den rapporteringsloven knyttet til taksonomien trer i kraft og har signalisert det at den trer i kraft allerede i våren 22. Da. Så dette prøver vi å adressere i denne veilederen. Og så har vi lagt inn sånne bolker for å prøve å gjøre det litt lettere for deg. Merk at, ikke sant? Vi prøver å skille ut noen tips og råd. Da. Og så er det også krav fra kapitalmarkedet å prøve å dekke det litt. Blant annet å fortelle litt om hvordan bankene nå styrer mot å be om dokumentasjon fra taksonomien og så videre. Så er det i kapittel 2, der er det en oversikt over de vanligste standardene, for det finnes jo en rekke rammeverk og standarder og veiledere for bærekraft. De har alle forskjellige format og metodikk, og så vektlegger de ulike forhold. Og de standardene der er sånne verktøy, og verktøyene er lister vi her opp i en tabell, og de også danner jo grunnlagene for de KPI-ene vi kommer til i kapittel 4. GRI er den meste brukerstandarden som generell bærekraftsrapportering, og i tillegg så er det da noen spesifikke som for eksempel TCFD, som står for Task Force on Climate Related Financial Disclosures, og så videre. Så det har vi prøvd å adressere i veilederen og prøvd å rydde opp, så vi har laget en tabell hvor vi tar navnene på de mest vanlige og hvilke områder de har, og beskriver i kort hva det er. Og i tillegg så har vi da prøvd å skissere denne prosessen som også Maria viste, og som jeg tror Kristian også vil snakke litt mer om. Det vi ikke har gjort er å vise hvordan man systematisk skal jobbe internt i et selskap for å oppnå bærekraftsrapportering. Det er det arbeidet for stort til. Men det er absolutt noe man må fokusere på, og vi gjør det helt klart i veilederen at man bør starte på en vesentlighetsanalyse, men for også for de som da kanskje ikke har de musklene å komme i gang, så er veilederen altså et innspill til å starte da. Så i kapittel 3 så er det vesentlige miljøtemaer, og da dykker vi enda litt lenger ned i grøten, og det er jo en lang rekke temaer som skal dekkes, og det er da viktig å begrense og identifisere hvilke emner som er relevante for enkelte selskap. Og det vi gjør da, det er at vi, som jeg sa, vi merker at vi har en sånn husk at det anbefales vesentlighetsanalyse, så
Sånn at dere er klar over det, men vi gjennomgår da de tema i det kapitlet her som anses som de mest vanlige i eiendomssektoren ut fra et vesentlige ut fra et miljøperspektiv, og som er relevant for alle selskaper. Så da har vi tatt utgangspunkt i de temaene som er identifisert for eiendomssektoren av IGRI, SAS, GRESP, finanssektoren, ESG-analysebyrå og sånn, og da taksonomien. Så de temaene som vi tar opp her, de identifiserer og gir føringer da, for hva eiendomsselskapet bør rapportere på, og hensyn tar i sin strategiutvikling og virksomhetsplanning. Og de vil da forhåpentligvis bidra til en mer ensartet forståelse av vesentlige tema i næringen. Og den er da ment som et hjelpemiddel for selskaper som ikke har kapasitet til å nettopp utføre denne individuelle vesentlighetsanalysen. Og så er det en form for et startpunkt da. Og en harmonisering kanskje av bærekraftsrapportering i eiendomssektoren med fokus på de kopiene som er tråd med beste praksis og de kommende lovkravene som vi har skissert tidligere. Så i slutten av dette så kommer vi også med noen tips da. Men vi dekker da disse områdene her og tatt ut dem basert på den analysen og de sammendragene vi har hatt for de standardene og de veilederne som vi har fokusert på her. Og så gir vi tips på hvordan, veldig enkelt, hvordan man rapporterer på et såkalt vesentlig tema da. Så vi anbefaler at man følger en sånn oppsett og kanskje har underkapitler for hvert vesentlig tema, sånn at man får en struktur på den rapporteringen, at man kontekstualiserer det og hvordan man styrer det og kopier og mål, og disse kopiene vi har her kan man da vurdere og bruke da på rett tid. Så i kapittel 4 så går vi rett på KPI-ene og rapporterer det på i tråd med de anbefalte KPI-ene her. I dette kapittelet så sikrer man at man har sentrale da, kvalitative og kvantitative data som blir gjort internt og eksternt tilgjengelig for de interessentene som Maria var inne på. Og de KPI-ene her de vil da møte dagens formelle krav, miljørapportering og vi har tatt med de som vi forventer lovkrav knyttet til EUs taksonomi også. Men den er ikke uttømmende. Vi sier innledningsvis i veilederen at den skal oppdateres, for dette er et område i rivende utvikling. Så dette er et innspill og et startsted, men den er ganske omfattende i seg selv, disse KPI-ene. Så er KPI-ene delt inn i tre kategorier. Vi har et på selskapsnivå. Det gjelder både utviklere og eiendomsforvaltere. Det er gjerne knyttet til da lovverket. Da. Og så har du KPI for nybygg og totalrehabiliteringsprosjekter, og så har vi da et annet sett for bygg i drift, skiller seg litt. Og sånn har vi listet dette. Vi går gjennom tema, vi går gjennom KPI-en, hvilken enhet det er hvis det er noe, og hvilken kilde vi har. Og så kommentar til en veiledning. Den er jo heller ikke uttømmende, men det er i hvert fall et godt spørsmål. Så man slipper å finne opp hjulet hver gang og lete rundt. Da. Og så har vi fargekodet dem på grønt og henholdsvis gult på mest sentrale i tillegg til lovkrav. Ja, avslutningsvis så kan jeg bare si at før vi slipper til Christian, at vi har også et vedlegg når man skriver sånne veiledere og det er mye informasjon, så må man ha noen valg. Men vi har valgt å putte to vedlegg om taksonomien, for den har vi veldig mye spørsmål om. Vi vet den kommer som en kule, banken etterspør den. Så vi har et kort intro om EUs taksonomi generelt, og med noen eksempler på hva som regnes som en økonomisk aktivitet innenfor bygg- og eiendomssektoren. Skrevet på norsk, så den er veldig grei oppslagsverk for å forske på det. Og så går vi inn i taksonomien kriteriene for bærekraftig bygg og eiendom, og da har vi hovedfokus på det som er Annex 1, men også deldekker litt av Annex 2. Og det er de to kravene. De kravene som på en måte er frigjort nå, og man skal begynne å se på. Da. Og det er for øvrig dette Annex 1, er der vi legger hovedtrykket på den nye Green Nord versjon 6, som kommer ut nå i løpet av februar-mars en gang, hvor vi også har mulighet for å dokumentere oppfyllingen av EUs taksonomi i Green. Så er det litt om lovkrav, sosiale og styringsmessige forhold, litt grann om det, selv om vi ikke hovedfokus på den, og så er det litt om klimaregnskap i tråd på GHG-protokollen. Og
Vi har tatt med den, for der har du dette som noen sikkert har hørt om, skolp 1, 2 og 3, og det er mye spørsmål om hva er 1 og 2 og 3 og sånne ting, og da har vi lagt til det som en sånn veiledningstekst her da, hvis noen er interessert. Og til slutt en liten sånn inspirasjon om hvordan man kan integrere denne virksomheten som en liten start. Yes, veilederen kan lastes ned. Det ligger ute en pressemelding som er spredt bredt i dag. Men hvis dere går inn på byggeogangs.no og så går dere til på høyresiden øverst der, så er det også til kunnskapsbase, kunnskapssenter, og der finner dere miljørapporteringsveilederen ute til å laste ned gratis. Og en rekke andre veiledere som vi har i dag. Skal vi se. Da skal jeg bare dobbeltsjekke med et spørsmål. Det er kommet inn et spørsmål som jeg skal ta helt på slutten, hvis vi får tid til det. Så jeg tror vi setter over først til Christian. Så nå har du fått et lite innblikk i hvordan veilederen er, og så tenker jeg at vi skal bruke 10 minutters tid på Christian Strømmen, leder i Bærekraft.no, og si litt om hvordan dere jobber. Da, kan du få lov til å dele skjermen din, Christian? Takk for det. Tusen takk for at jeg ble invitert. Jeg synes denne veilederen har blitt kjempebra. Jeg gleder meg til å vise litt om hvordan vi i KLP jobber med dette området her. Ta en dobbeltsjekk. Ser dere min presentasjon nå? Veldig bra. Ja. Jeg heter da Christian Strømmen. Jeg jobber som leder bærekraft i KLP Eiendom. Så jeg skal snakke litt om hvordan vi i KLP Eiendom da bruker denne veilederen i vårt arbeid med å lage ny miljøstrategi nå. Først noen korte nøkkeltall om oss. Vi forvalter da pensjonsmidler på vegne av kommuner og helseforetak via vårt morselskap KLP. Vi liker å kalle oss en industriell eiendomsaktør, og med det så mener vi at vi gjør nesten alt selv. Vi leier ut, vi forvalter, vi drifter, vi likeholder og vi utvikler både eksisterende eiendommer og nye prosjekter. Så vår portefølje består i hovedsak av kontoreiendommer, kjøpesenter og hoteller. Og vi har en hovedvekt av eiendommer i Oslo og Trondheim. I KLP Eiendom så nå er vi inne i vårt siste år i en miljøhandlingsplan som vi har jobbet med siden 2018. Når vi går i gang nå med å jobbe fram en ny bærekraftstrategi, så ser vi at det er veldig mye som har endret seg siden den gangen. Ikke minst så har jo klimaspørsmålet fått en veldig fremtredende rolle. De fire områdene som jeg viser her, det er vårt morselskap KLP sine prioriterte satsingsområder da, innenfor samfunnsansvar og bærekraft. Når vi i eiendomsselskapet nå staker ut kursen for vår nye strategi, så er det ingen tvil om at dette målet, eller veien mot netto nullutslipp, det blir en veldig viktig målsetning for oss. Bærekraft, det skal også være en grunnpilar da, når vi utvikler ny eiendom og når vi videreutvikler vår eiendomsmasse. Og her er jo sirkulærøkonomien da, blir jo sentralt i det arbeidet. Og så er vi også bevisste på vår rolle som en stor innkjøper, og vi kommer til å sette enda tydeligere krav til våre leverandører og våre samarbeidspartnere i næringslivet da. For her er vi nødt til å dra lasset sammen. Og sist, men ikke minst, så jobber vi da med helsefremmende arbeidsplasser, og vi tror det er et område som våre leietakere vil bli stadig mer bevisst på i tiden fremover. Så å jobbe med samfunnsansvar og bærekraft i et såpass vidt perspektiv som dette, det er jo veldig utfordrende, og det utfordrer oss til å tenke nytt, og det er ganske krevende å finne gode KPI-er. Og ikke nok med det, så er det jo stadig flere eksterne krav og lovkrav da, som det forventes at vi leverer på. Og det er jo nevnt det at EUs taksonomi og disse klimarisikovurderinger, det står jo en særstilling da, for oss i eiendomssektoren. Så for oss så kommer jo denne veilederen som bestilt, for det er ikke noe lett territorium å navigere i det her, selv om vi er en ganske stor aktør som også har jobbet med dette lenge. Så hvor starter man da når man skal gå i gang med å lage en ny bærekraftstrategi? Så da velger jeg å trekke fram denne prosessfiguren her, som vi har også sett i tidligere presentasjonene. Den er hentet rett fra miljørapporteringsveilederen. Og det viser jo en prosess for kontinuerlig forbedring, som det sikkert er mange som kjenner igjen fra miljøstyringssystemer, slik som ISO 14001.
Vi i KLP Eiendom vi har vært ISO-sertifisert siden 2009, så vi er vant til å jobbe med den metodikken her om systematisk miljøledelse. Som nevnt så er det jo ganske krevende da, å miljøsertifisere selskap, så derfor er det veldig fint at denne veilederen som nå er gitt ut, den har gjort det mye enklere for oss å komme i gang med dette arbeidet her. Her får man veldig god hjelp på både trinn 1, som er liksom kartlegging og påvirkning, og også veldig god hjelp på trinn 3, da, som er valg av kopier. Men som Anders nevnte, så er det kanskje fristende liksom, å tenke at bare hvis man følger denne veilederen, så har man alt man behøver for å gå i gang med miljørapporteringen. Så da vil jeg nok anbefale at man gjør seg noen tanker da, rundt dette prosesskartet før man går i gang med det. Så jeg skal si noen ord om de ulike stegene her, og hvordan vi jobber med det inn mot vår strategi, da. Og forhåpentligvis noen tips til dere. Det første trinnet det er jo å kartlegge påvirkningen fra selskapet. Da. Og hvordan går man fram for å gjøre det? Da vil det jo være nyttig å gjøre det som vi kaller en vesentlighetsanalyse. Og sist vi gjorde det i KLP Eiendom, så kalte vi det for en kartlegging av miljøaspekter. Og det er jo det vi gjør fortsatt. Men perspektivet da, er jo blitt mye videre, og det er mer krevende å få kontroll over alle aspektene. Så helt fram til nylig, altså veldig nylig, så har det ikke vært noe god oversikt over de miljøtemaene og rapporteringskravene som man må forholde seg til. Så det er jo veldig gledelig nå at denne første delen av rapporteringsveilederen, den gir en veldig god oversikt over akkurat det temaet her da. For de som ønsker å gå mer detaljert til verk, så gjøre sin egen vesentlighetsanalyse, så er jo da GRI blitt den mest brukte internasjonale standarden for bærekraftsrapportering. Og de har en detaljert beskrivelse av hvordan man gjør en vesentlighetsanalyse. Det er absolutt mulig å gjøre det enklere også. Man kan hente inspirasjon fra for eksempel ISO 14001 eller andre miljøsertifiseringssystemer. Og det du ønsker å sitte igjen med, da, det er jo at du klarer å kartlegge de vesentlige temaene innenfor samfunnsansvar og bærekraft fra selskapet. Hvor er det man har mulighet til å påvirke mest, både positivt og negativt? Hva er som er viktig for selskapet, og hva er viktig for de ansatte i selskapet? Eksterne interessenter, det kan jo være kunder, og ikke minst da selskapets eiere, sånn som KLP fra vårt ståpunkt. Så videre i denne presentasjonen så vil jeg fokusere da på miljøet, da, men det er jo også andre områder som man må kartlegge for innenfor sosial bærekraft. Trinn 2, det blir jo da at man tar disse vesentlige miljøaspektene som man har funnet, og så starter man jobben med å lage en strategi. Jeg skal ikke si så mye om dette temaet, for det dekkes ikke så stor grad av veilederen. Men jeg tenker at hvis man gjør et veldig godt arbeid da i trinn 1, så har man gjort halve jobben her. Hvis jeg skal komme med ett tips, så er jo det å kunne etablere et system for å håndtere miljøavvik og forbedringsforslag. For det er hendelser som kanskje ikke fanges opp da i en standardisert rapporteringsmal til selskapet, men er viktig for å gjøre en god miljøstyring. I trinn 3 så velger man da kopier og målsetninger. Dette er et ganske krevende trinn. Den største utfordringen her er jo kanskje å prioritere rette kopier. Man vekter ulike verdier opp mot hverandre som kanskje ikke er direkte sammenlignbare, og hva er liksom det rette ambisjonsnivået for akkurat ditt selskap. Når man går i gang med denne jobben, så vil man se at det er lite nasjonalt tallmateriale å støtte seg mot. Så jeg håper at den veilederen her kan være et utgangspunkt da, for å samle inn noen standardiserte erfaringstall i bransjen. En løsning det er jo også å benytte seg av disse bærekraftsrapporteringsstandardene som har vært nevnt, og som også blir omtalt i veilederen, for eksempel GRESPI eller KREM. Da gjør det enklere å sette opp et konkrete mål og så sammenligne seg med andre på markedet. Jeg tror det er viktig at man ikke er altfor ambisiøs da når man velger kopier. Det skal være mulig å følge opp dette her på måneds- eller kvartalsnivå. Så energibruk det er fortsatt en veldig flott kopi, så det er ganske lett å følge opp fortløpende. Så har man ofte historikk også på utviklingen tilbake i tid. Og vi ser også at energibruk da, den er sentral i taksonomien og også sentral i mange av de andre rapporteringsstandardene, slik som KREM. Så ikke gjør det for vanskelig når man legger seg kopier, da, et lite tips. Trinn 4 det er jo da rapportering. Så her hadde det vært veldig spennende å gå gjennom alle kopiene i detalj, men det har vi ikke tid til i dag.
Men å ha alle den informasjonen samlet i ett dokument, det er virkelig et verktøy som jeg er sikker på at vil heve bærekraftsrapporteringen i eiendomsbransjen. Så jeg håper også at det settes av midler til jevnlige oppdateringer, for det skjer så mye, og det kommer kontinuerlige endringer her, så det er veldig krevende å holde oversikten selv da, for et selskap som et selskap. Og så tror jeg det er viktig å ikke undervurdere kompleksiteten da, i ESG-rapportering. Og man kan ikke tro at den veilederen her, at det er bare å samle inn den nødvendige dataen og rapportere på det. For oss i KLP, som har jobbet med det her over lengre tid, så kan det oppleves som overveldende til tider, selv om man bare velger det som er grønt i veilederen, da, som derfor er ansett som en slags minstestandard. Så det er altså viktig å være klar over, som nevnt, at denne veilederen, det er ikke et verktøy eller en mal for hvordan man skal rapportere. Så her er det kanskje en behov for en standardisering, da, eller en ytterligere veiledere for det norske markedet. Til sist så vil jeg anbefale at man er veldig tydelig når man rapporterer, og prøver å unngå uklarheter. Da. Det kan jo fort føre til mistanke om grønnmasking. Spesielt det at man er litt bevisst på at man ikke er så lett å levere tall da, med to streker under svaret. Det er veldig mange forutsetninger og systemgrenser som gjøres forut for rapportering av et endelig tall. Jeg tenker da for eksempel på klimagassutslipp fra drift. Det kan hende at det selskapet som du har bestilt klimagassrapport for, at de gir deg disse tallene. Men det er ikke sikkert at naboen over veien regner på samme metode, så da er det liksom vanskelig å sammenligne tallene direkte. Men når det er sagt, da, så synes jeg det er veldig viktig at vi begynner å omstille organisasjonene våre til å jobbe med klimagassutslipp som en KPI. Da velger jeg å avslutte med 5 korte tips som kanskje skal være litt nyttig for dere som skal ta i bruk veilederen. Tips nummer 1 er å engasjere egen organisasjon. Så selv om dere kanskje ikke ønsker å gjøre en full vesentlighetsanalyse, så er det nyttig å involvere de ansatte. Ja, ikke minst i opplæring om hvorfor det er viktig å jobbe med dette her. Start med det viktigste først. Typisk da lovkrav. Få kontroll på disse basiskopiene som dere bruker løpende, slik som energibruk. Som nevnt, vær bevisst på kvalitet av data, så er det noe dere er usikre på, så vær tydelig på det. Og nummer 4, det er kanskje ikke et tips, men det er i hvert fall være også bevisst på kompleksiteten her. Det er noe vi må utvikle oss på og trene oss på over tid. Det kan virke veldig overveldende når man starter med det. Og det siste tipset da, det er jo at man bruker veilederen og snakker med kollegaer, for det oppfatter at de aller fleste i bransjen er veldig villige til å dele erfaringer og samle inn resultater, så her jobber vi alle mot et felles mål. Så det er veldig gledelig at vi nå har fått denne veilederen, og jeg håper at vi kan samarbeide om å gjøre denne stadig bedre. Så, takk for meg. Tusen hjertelig takk, Christian. Det er veldig bra. Det er bare 1 minutt igjen. Jeg tenkte jeg bare skulle si at som Christian sa, som jeg også sa, det er en utvikling. Dette er ikke noe absolutt enhet. Det viktigste nok er nok å starte og systematisere og øve seg. Og dette med du sa med jevnlig forbedring, for hele ideen er jo ikke å få så god er jeg, og så er jeg ferdig, men å sette et mål og jobbe kontinuerlig, som du sa, det tror jeg er veldig viktig, for da får man også sette mål på forbedringer underveis, for dette er jo en ongoing prosess da, og ikke en temperaturmåler akkurat hvor noe du stopper på, så jeg tenker kanskje vi avslutter med det at når ligeren er ute, vi har allerede fått noen innspill, vi skal nesten rett over i et forum for våre medlemmer og diskutere denne her i mer detalj, Christian blir med oss videre. Så det er ting vi også gjør med medlemmene våre og diskuterer i forum. Og hvis dere da har innspill og leser veilederen, så send oss en e-post, post@byggalliansen.no. Vi har sagt at vi skal oppdatere, som Christian sa. Og webinaret blir tatt opp, og vi legger det ut under andre arrangementer på nettsidene våre, så det er mulig å høre på nytt og spre det videre. Så med det, tusen hjertelig takk til begge dere som har bidratt på innlegg her, og så ønsker jeg dere alle en god dag videre, og lykke til med rapporteringen.